Frelsestund nummer 2. Ta nu velger vers til et her, så det lukka som hva det mest sentrale, hva det viktigaste, det som lukka som mest framtrakkende til meg Efesus 2, 8-20. Til rettelig grått til det kommer til frelsene. Efesus 2, 8-20. Til at av nøye det til frelster, jøgnen trygg, og til ikke av til kun sjølven, til gava gods. Ikke av verskun at ikke nekkar med skulle rausa seg. Tui at vi handversk hans, handversk hansara, skapar i Kristi Jesus til gauversk, som god hever framman undan fyrirskipa at vi skulle genga i tøymon. Frelsan av nøye, tui av nøye de frelster. Jøgnun trygg. Ta det jøgnun, så det ikke som en kanal. Til å si at jeg kan komme til tøyne jøgnun hetta, eller til fast til at du kan rette det ut etter tøy, men til jøgnun hetta. Til å si at til givet av trygg, av nøye, til hvordan så god gav. Han gav av nøye. Men til jøgnun trygg, til jøgnun trygg at vi takker møte tøy. Vi må standa under en kanal som øyder trygg. Vi må komme til god og trygg. Og i jøgnun trygg verer frelsan okkara. Det vil si at hvordan ta trygg? Jo, trygg og Jesu fullgjørda versk. Til tessa hvert han som tror og han ikke skulle glætast, men har avtverand til lov. Kjennøyt, Johannes 3,16, som løser Janne. Jøgnun trygg, og det ikke av til kun sjálvun, vi er ikke framløyta, vi er ikke gjørsta. Det ikke av kun sjálvun. Det gava Guds. Det en gava. Det av nøye til frelster jøgnun trygg, minst til kanalene. Det kommer god djever det, herfra som han og det kommer til til under jøgnun kanal. Du må standa stilla over møtvis gode og i trygg, og ta det stender her, ta kjem frelsan til døgn. God djever av nøye, to møtekur vi trygg. Og det ikke av til kun sjálvun, det gava Guds. Vi er ikke framdøtt det sjálve, det en gava, det gava Guds. Ikke av verskun, vi vil ikke frelst av verskun, nei, men versk en frukt av ta vid frelst. Men vi vil ikke frelst av verskun. Ongen arbeider til frelsuna. Ongen. Det Jesu Kristi versk minst til. Ikke av verskun at ikke nekkar med skulle rausa seg. R-O-S-A-Ed. At ikke med skulle røst seg. Det kommer ikke på tale rausa seg. Ongen med kan rausa seg. Du trenger gava. Du rausa der sjøvnar gav, du tykker imot henne. Så setter Tudjo til høyla i perspektiv, vers Tudjo. Da alt dette sagt, så setter vers Tudjo til høyla i perspektiv. Du at vi jo handversk, we are his workmanship, vi handversk hans, Guds altså, skapar ui Kristi Jesus. Ui Kristi Jesus, hvis du ui Kristi Jesus. Ja, så det grunn 5 sier Jan, tessvegna nekkar med å være i Kristi, han en nødvendig skapninger. Alle gamle loder farne borster, så i alle loder var nødvendig. Hvis du ui Kristi Jesus, så Jesus sier her i Johannes 16, tøyre mer, i tøymon. Det var det. Tid mer i tikkum. Jesus ui mer, og i honom, som frelster, halleluja. Ja. Skapar ui Kristi Jesus til gauversk. Som vi ikke en gang framløya sjálf, det her stendur, som god hever framman undan fyrirskipa. At vi skulle genga i tøymon, god hever lagt det til rattes, fyrirskipa deg. Det gauverskene som vi skulle gjøre,
som en frukt av at vi tar frelst, og som tar vysa til at vi frelst. Så gau versen akkurat som frukten som en grøn og en treie ber. Vi kunne frette Johannes 15. Johannes 15, 8. Hitt sanna vintreie, og feir mun vingarsmauren. Hver grøn ui mer, legg mest til, ikke av mer. Ui mer, sier King James. Every branch in me. Til videre ui grauersett inn ui Jesus. Det ikke av hånden, det ui hånden. Hver grøn ui mer som ber ikke avvøkst, teker han borster. Og hver grøn som ber avvøkst, han rønskar henne at hun må bære fram møyre avvøkst. Best du avvøkst, så er det et pregg om det at du ui vintrænen. Men pjøvest grøynene strujast for å bære avvøkst, når han bære avvøkst. Alt han tog at hun ui trænen. Det eneste vi skulle sørge for det at hava dagligt samband vi stammene til Jesus. Sigva fra hånden. Sigva kusse vi at lese hans år dagliga, og vi at bia. Tåsa vi Jesus. Hava samfunnet vi han, så sånn at kommer hans liv til okken, og tar vi det fotla hans liv, så ber vi det avvøkst. Det er ikke strøy. Nei. Til vi handversk hans, skapar Kristi Jesus til gaura verska, eller til gauversk, som God hever framman undan fyrskipa, at vi skulle genga ut av, vi bare genga bare. Her 8. God gjevet her 8, God gjevet her 8 anna, og så gjør det. Og så gjør vi det bare. Amen.